Stavanger, the most beautiful city. Dagen startet hemmelig grått i Stavanger, men det skal slutte å regne, og det har vel kanskje allerede sluttet å regne. Asfalten den skal tørke opp, og så skal det bli tålig brukende vær i morgen. Og i overmorgen også, faktisk. Men sånn varmemessig så er det ikke det store, så ikke akkurat sommeren som har kommet på besøk. Jeg kunne godt tatt imot 10 grader fra Spania, bare se hvor mye varmere det er i Spania enn i Norge akkurat nå. Jeg har en god uke. Det er bare å vente på sommeren fremdeles i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter en skap. Og det heter en skap. Heter en skap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut og ikke lov vekk mot deg. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.